knust mobilen? På RepShop fikser vi den kjapt og enkelt, uten at det koster for mye. Vi gir deg en trygg og god reparasjon, og du kan enkelt sjekke status på nett og SMS. Våre butikker ligger i et kjøpesenter. Dermed kan du ta handleturen mens vi reparerer mobilen. Med herdet glass og et stilig nytt deksel er mobilen din trygg igjen. Din lokale mobilreparatør. Velkommen til oss!